Eivind Kvinge, en gammel mann fra Kvingøy i Østfjorden, fortalte om hvordan kvingefolket og folk utifra øyene samarbeidet for å få hverdagen til å gå i hop, og få mat, og få fatt i de varene som trengs. Han fortalte om hva båter som ble nyttet til ulike gjøremål, om når østrehemmingene kom med sauene som skulle på sommerbeite i Masofjellet, om snope, det vil si tørka fiskehår og fiskebein, som øyfolket hadde med til dyra, om østreimingene sine ferdigheter, eller kanskje mer manglende ferdigheter til å ferdes i fjell, men om deres formidable fiskekunnskaper, om fiskesesongene, om vinterfiske ved feie, om utstyr som var nyttet, osv. Og dette har altså blitt til visa utåt til Kvadla, det vil si havfolket fra Østreim, og Indramann, det vil si fjordfolket fra Masfjorden. Visa ble framført av ungdommer fra Masfjorden Kulturskole og Sandnes skolemusikk, og hun er arrangert i stor format ved dette høvet, og under leding av kulturskolerektor Frank Kvinge. Da disse ungdommene tok fatt på innøving av tekst, var det mange ord i visa de ikke hadde et forhold til. Det dømes tre- og firkjeipinger, færinger, barkekjel, barkeså. Vi ser tydelig at ord som er knyttet til aktiviteter fra tidligere tider er på vei ut. Visa er dessuten skrevet på dialekt, og hun viser at talespråket endrer seg svært mye gjennom året. Kjære jubilanter og gjester, den kulturelle gåva er servert. Velbekomme. Kvingo var det en som sa, de brukte tre og fire skjepinger. Båtene var brukte til å føre ved og til å frakte folk til kirkene. Det er da for det konfirmasjon, det brulle på graffer i fjorden. Vart alle større føringer, så var det tre og fire skjepinger. Besøk da folk ifra ytre strøk, da var utåt til Kalla fra Østerheim, så kom det smale og fisker med disse kallene ifra vest i oljehyra og sydvest. Var lite var det med å klyva i fjell, men med snø i båten hadde de heller. Så her er det gamle
Welcome.